Det ikke bilhjulets matt over regnet mot asfalt som byens signaler. Det ikke melkevognenes gniss mot fortauskanten i overskyede morgener. Pilende tog. Det ikke lysreklamenes stille flam-flam over de levende elver eller buelampenes glitrende perlebånd. Ikke glassets klirr i store larmende restauranter. Dampskipenes rå tud på havnen. To korte og ett langt. To korte og ett langt. Det ikke nattrikkens døvende sang mot gater du ikke kjenner. Saksofonen i femte etasje. Nei, byens signaler, byens jagende pulsslag vil fornemme en natt. Den natt du første gang går ensom og uten håp. Stige som gjallende hån bak deg fra gatens sten. Dine egne klappende fottrinn. Landskap med gravmaskiner. De spiser av skogene mine. Seks gravmaskiner kom og spiste av skogene mine. Gud hjelp meg for en skapning på dem. Hoder uten øyne og øyne i baken. De svinger med kjeftene på lange skaft og har løvetann i munnviken. De eter og spytter ut og eter. For de har ingen strupe mer, bare en diger kjeft og en rumlende mage. Dette et slags helvete? For vadefugler, for de altfor kloke pelikaner. De har blindende øyne og lenker med føttene. De skal arbeide i århundre og tygger blåklokkene om til asfalt. Dekker dem med skyer av fet eksos og kald sol fra prosjektører. Uten strupe, uten stemmebånd, uten klage.